Det har vært foreslått å fjerne selskapsskatten helt på sikt. Det de glemmer som foreslår det, er at det norske skattesystemet er et finstemt maskineri der alle skattene henger sammen, og hvis man fjerner eller kraftig reduserer en skatt, så blir det lønnsomt å gjøre endringer i hvordan man rapporterer sine andre inntekter, og dermed redusere skatten. Så da vil man flytte lønnsinntekt og renter og andre ting inn i bedriften, sånn at man slipper skatt. Det har skadelige virkninger. I tillegg så reduserer man en skatt, så må man øke andre skatter. Det er vanskelig å se for seg at man skal kunne fjerne selskapsskatten uten å øke skatten på arbeidskraft, som vil ha fordelingspolitiske utfordringer knyttet til seg, og kanskje undergrave hele legitimiteten i skattesystemet med økt polarisering som et resultat.